tredje dama. Ja da. Sola skinner, vi bader. Det er vi som gir deg følelsen av sommer. Ser du lettkledde dama fra Mo i Rana, da tror lenge nord, det er her vi bor. Se på FM 104,9. Jeg gir deg tid til å spekulere, til å konkludere, men at det er vi som gir deg musikken du liker. Vi er Radio 3, og du kan begynne å se, vi har ikke hakk i plata. Det her er våres tre på gata. Kan dere spille What's Standing For Me av Amen Diamond? Må komme tidlig neste gang. Din jævla kutt. Sommer, lettkledde dama. Ja da. Sola skinner, vi bader. Det er vi som gir deg følelsen av sommer. Har du følelsen i deg, sola steiker, det er på tide med ei øl. Alle folkene rundt meg er glad og har det bra. Har du ikke hørt oss før, jeg forteller hva vi gjør. Nyhet og trafikk, vær og lyrik. Ikke fysikk, men masse god musikk. Jeg ber ei bønn om å få utbetalt med lønn. Snart kommer tippelagets store sønn. Sommer, lettkledde dama. Ja da. Sola skinner, vi bader. Det er vi som gir deg følelsen av sommer. Halløysen, Mac Tyson. Halloen, Geir Moen. Halløys, Grete Weitz. Men fredag klokka 10 kan du høre meg si. Jeg setter H-U-B sånn at du kan se. Kommer du for sent, får du høre det en gang til. Stor i kjeften, snar og streng. Jeg sier som han Ernst, kom tidligere neste gang. Det er jo jeg som er tippelaget store sønn. Sommer, lettkledde dama. Ja da. Sola skinner, vi bader. Det er vi som gir deg følelsen av sommer. Sommer, lettkledde dama. Sola skinner, vi bader. Det er vi som gir deg følelsen av sommer. Det er sånn.